God kveld, godt folk, her ute med havet. Det er nesten sånn at når jeg står her på talerstolen, så registrerer jeg når det flør og når det fjerer. Det må jo bety at jeg er veldig sensitiv da, for flo og fjære. Hjemme på Strilelandet på Aske, der jeg kom ifra, der har de en idé om at det er best å ta skjegget når det flo. Er det sånn her hos dere også? Nei. Så dere skjønner, jeg kom ifra en veldig rar plass. Strilelandet Askøy. Ja, vi skal være sammen om Bibelen, Guds ord. Og det er noe av det sværeste en kan bruke tiden på. Det har jeg lyst til å si helt til å begynne med. Og jeg har lyst til å gjøre noe som jeg av og til gjør på talerstolen. Jeg tror mange av og til trenger å blåse støv av Bibelen sin. For her i denne boka her, sier Bibelen selv i sitt eget vitnesbyrd, her er livets ord. Livets ord. Det er et skaperord. Det er et frelserord. Det er et ord som kan gjøre langt mer enn alt, langt utover det vi mennesker forstår oss på. Så det er mulighetenes bok. Det var en som ble radikalt omvendt for en del år siden, og han kalte Bibelen for hovedboken. Så var han litt distre, så han av og til la Bibelen på plasser der han ikke fant den igjen. Og en dag så sier han til kona si, konemor, hvor er hovedboken? Nå må du gi deg, du står jo med han under armen. Så det går an å bli litt distre, og når det gjelder forholdet til Bibelen, Guds ord. Før jeg begynner, og kanskje noen av dere har lurt på dette emnet på bønnens gjengrodde stier. Hvorfor ikke bare på bønnens stier? Det har litt med at jeg tror at en del bønnestier kan bli gjengrodd dersom ikke de regelmessig blir gått opp. Jeg har gått ganske mye på tur i sommer, ute i naturen. Gått Askøy på langs, for eksempel, der jeg kom ifra. Og da la jeg merke til at stier der mange hadde gått, de var lett å finne. De var relativt lett å gå på. Men så var det også stier der få hadde gått, eller det var lenge siden noen hadde gått der. Og de var litt vanskeligere å finne ut av. Ja. Så stier kan gjengro, men når stier stadig blir holdt ved like ved at noen går disse stierne, så ligger de der tydelige med tanke på å vise vei og nå de rette målene. Og Jesus, han gikk ofte ut i naturen og hadde sine bønnesamlinger. Så dette med bønnens stier og bønnens gjengrodde stier, det synes jeg for min del var litt viktig å ha som et utgangspunkt og som et emne for disse møtene som skal være her denne uka her på Brusand Bedehus. Men så er det en hovedgrunn til, og det er disse tre flaggene som står ved siden av meg her. Det flagget helt bortast der, det er, ja, hva flagget er det? Det er Jerusalems flagget. Ja. Så har du gått i Jerusalems gater, så har du sett det flagget sammen med det flagget som er i midten her, nemlig Israels flagg med davidsstjerna. Og Jerusalems flagget, det har jo da løven av Juda som sitt symbol. Det er et veldig flott flagg. Og så helt på siden her, så har respondert også det norske flagget. Det burde jo vært større, men det ble noe sånn i kveld. Og grunnen til at disse tre flaggene henger her, det har litt med det jeg har registrert over lang tid rundt i norske bedehus. Det er en betydelig forsømmelse når det gjelder å be for landet Norge, og det har vært en betydelig forsømmelse i det å be for land og folk i Israel. Vi har et kall som Guds folk, og nå er vi på et bedehus, med en lang, lang tradisjon på å be. Og blir vi et
bedehusfolk som glemmer å be for nasjonen Norge og be for landet Israel, da er vi ute å kjøre. Jeg tror ikke vi er klar over hvor viktig det er å ta Guds ord på alvor når det gjelder for eksempel å be om fred for Jerusalem, som et av salmene oppfordrer oss til. Og Paulus han oppfordrer jo også ganske tydelig i et av sine brev til Timoteus om å be for styresmakten. Og det skal vi komme litt mer inn på denne veka, for jeg tror det er viktigere enn noensinne. Derfor henger de tre flaggene her blant annet, fordi at vi skal også denne veka ha litt fokus på nettopp å be for Jerusalem, be for Israel, be for Norge, for styresmaktene i Norge. Be for landet vårt, be for folket vårt, at Gud fortsatt må se i nåde til nasjonen Norge. Og Israel selvfølgelig, og alle nasjoner. Så før jeg leser Guds ord og går videre nå, så har jeg lyst til å be en bønn. Og nettopp be en bønn for land og folk i Israel, og for vårt land og folk her i Norge. Abraham, Isak og Jakobs Gud, vår Gud. Takk for at vi i Jesu navn skal få lov å be for Norge, det norske folk, nasjonen vår. Be fortsatt om nåde og frelse for det norske folk. Takk også fordi at vi skal i Jesu navn få lov å be for Israels folk og land. Vi skal få be om din beskyttelse og ditt vern. Vi skal få be om at du, gode Gud, i nåde og miskunnhet, ser til land og folk i Israel. Du ser til det jødiske folk der, du ser til det arabiske folk der, og du ser til de andre folkegruppene som også bor innenfor Israels lands grense. Vi ber om frelse, og vi ber om fred. Og vi ber i Jesu navn. Amen. I et av salmene i salme 25 og vers 4 ber salmisten David følgende: Vis meg dine veier. Herre, lær meg dine stier. Ja. En gang til. Vis meg dine veier, Herre, og lær meg dine stier. Jeg var en plass og forkynte, og da var det et menneske som kom til meg etter et møte og sa at dere eldre forkynnere, dere utfordrer oss for lite i forkynnelsen. Ja, sa jeg, synes du at jeg har utfordret dere for lite disse dagene? Nei, ikke direkte det, men du kan gjerne utfordre litt mer, sa han. Og kanskje du får noen utfordringer ved det du hører disse kveldene. Og det som er fokuset denne kvelden, det er stedfortredende bønn. Og det kunne gjerne også ha hett stedfortredende tro. Og jeg begynner i kveld med å lese en beretning fra Det nye testamentet, fra kapittel 15 i Matteusevangeliet. Matteus 15 i Matteusevangeliet, og vi leser fra vers 21. Og i min Bibel, og jeg skylder også å si til dere det, at jeg leser altså fra Bibelen, Guds ord, nye King James på norsk, så det heter en tid, det er hvis det ikke er lov å si det lenger, men det er i hvert fall det som er min bibelutgave. Og i disse dager så er det jo gitt ut en enda ny bibelutgave med røtte her til Jæren. Og det blir jo spennende å se hva den bibelutgaven har å lære oss og si oss. Matteus 15, og vi leser fra vers 21, og overskriften i min bibel er følgende: En hedning viser sin tro. Og en hedning i denne sammenhengen er en ikke-jøde.
Altså, Bibelen har jo det språket at enten er du definert som jøde, og er du ikke definert som jøde, så er du hedning, eller skråstrek, du tilhører en av folkeslagene. Det høres gjerne litt mildere ut, for vi tenker hedning, det er, ja, det er ganske negativt ladet. Men av og til så er hedning-oversettelsen tenkt som da mennesker som ikke tror. Men her er det en av folkeslagene, en ikke-jøde som er omtalt, som allikevel tror. Og nå leser vi denne beretningen med tanke på overskriften stedfortredende bønn eller stedfortredende tro. Deretter drog Jesus bort derfra, og han trakk seg tilbake til distriktene ved Tyrus og Sidon. Og se, en kananeisk kvinne fra dette området kom og ropte til ham og sa, «Herre, Davids sønn, miskunn deg over meg. Min datter plages svært av demonbesettelse.» Men han svarte henne ikke et ord. Hans disipler kom og ba ham og sa, «Send henne bort, for hun roper etter oss.» Men han svarte og sa, «Jeg er ikke utsendt til andre enn de fortapte sauene av Israels hus.» Da kom hun og tilba ham og sa, «Herre, hjelp meg.» Men han svarte og sa, «Det er ikke rett å ta barnas brød og kaste det til de små hundene.» Men hun sa, «Ja, det er sant, Herre. Men de små hundene spiser likevel smulene som faller fra sine herrers bord.» Da svarte Jesus og sa til henne, «Kvinne, stor er din tro. La det bli som du vil.» Og hennes datter var helbredet fra samme stund. Jeg må være litt ærlig med dere i kveld og si at det er ikke ofte jeg taler over denne type tekster som jeg leser her i kveld. Og grunnen til at jeg gjør det, og jeg gjør det i denne konteksten på bønnens gjengrodde stier, det er fordi at jeg har oppdaget at denne teksten og denne historien har noe å lære meg om bønn. Den har noe å lære meg om hvordan reagerer når noe står på i livet, enten det gjelder noen sjøle, eller det gjelder noen som en er i nær relasjon til. Nå må jeg også skynde meg å si det at jeg synes det er veldig mye i Bibelen som er vanskelig å forstå. Kolossalt masse som er vanskelig å forstå. Og det er ikke alltid jeg forstår Jesus, og forstår Jesu resonemang ofte når han både argumenterer når han går menneske i møte. Og her er elementet også i denne beretningen her, som jeg synes er litt vanskelig å forstå. Det er nesten så han, jeg skal ikke si han krangler med denne her damen, men han nesten virker litt frastøtende i første øyekast. Denne samme beretningen, den er også gjengitt i Markus 7. Og det er litt artig å se også når samme hendelse er gjengitt i ulike skrifter, så er det ofte litt nyanser og litt forskjell. Små praktiske ting som gjerne blir gjengitt på litt annet måte. Og slik er det også med denne beretningen her. Det står jo blant annet her at denne her mora her, for det er mor, denne kvinnen her, hadde altså en datter som var demonbesatt. Det høres jo ganske dramatisk ut. Ja. Men i Markus så står det at hun hadde en uren ånd. Og da er vi gjerne litt med ned på jorda. Ja. Demonbesettelse, det er ofte et ord, et begrep som ofte er brukt på en litt annen måte i bibelspråket enn i vår tenkning og i vår dagligtale. Men en uren ånd,
Ja, vi kommer ikke borti for det at noen hver av oss har gjerne vært i kontakt med mennesker som har en, ikke bare en uren ånd, men de er urolige. Ja. Jeg reagerer veldig når kanskje noen vitser med diagnoser. Og det vitses kanskje av og til hvis folk er litt aktive og litt fyrige. Jeg vet hva man har med noen bokstaver. Jeg vet ikke om noen driver på med det her på Jæren, men... Og kanskje så sier han det selv, og hvis han er litt sånn forkavet og har mange jern i ilden. Ja, jeg har vel noen bokstaver. Ja. Men jeg tenker, det skal vi være litt forsiktige med. Ja. For det kan være noe inne i menneskets sinn og inne i menneskets natur, som har oppstått av en eller annen grunn, som gjør det slik at dette mennesket, liten eller stor, ung eller gammel, har utfordringer og har det vanskelig. Ja, han eller hun, det er en vanskelig person, sier vi av og til. Men tenk om vi kunne tenke tanken at vedkommende er slik og slik og slik, fordi at vedkommende har det vanskelig. Ja. Og av hvilken grunn, det vet vi ikke alltid. Det er rart med når du kommer inn på livet på mennesket, så får du gjerne høre en historie. For alle mennesker har en historie. Og noen mennesker, de har fått noe med seg ifra barndommen av, ifra ungdommen av, som har fått seinskader og følgeskader i livet. Ja. Noen har latt seg utsette for utrolig mye usunn påvirkning. Det var det i min oppvekst, men hjelpe meg i dag. Når du kan trykke deg inn på det meste av, for å si, kloakk, ifra du er ganske liten, og du kan fylle sinnet ditt med utrolig mye som kan være med og gjøre sinn og tanke urein og urolig. Ja. Og i verste fall, åpne opp for demoniske krefter. Hva menes egentlig her? Et barn, en jente, med et urent sinn? Hva som lå i bunnen her, det vet vi ikke særlig mye om, men det er helt tydelig det at dette var utfordrende. Og dette var en nød for denne mora. Og så går hun i møte med Jesus. Hun trenger seg på. På tross av at hun ikke var jøde. På tross av at hun gjerne i miljøet der hun levde og vokste opp var definert som ikke troende. Og jammen santen var det også godt denne dagen at Jesus, han ikke bare oppholdt seg i de tett befolket byene. Han tok seg en tur ut i distriktene, står det her. Jeg synes det er en bra setning. Ja. Han gikk utenom Alfavei, og der utenom Alfavei, der ute i grenseområdet til dagens Libanon. Forbi, ut forbi hedningenes Galilea, så det blir beskrevet i skriften. Der altså møttes disse to. En mor med en fortvilelse som var kjempestor. Med en nød som var kjempestor. Det er en som har sagt det slik at det gode med nøden var at den drev henne til Jesus. Hørte du det? Det gode med nøden var at den drev henne til Jesus. Nå, uten datterens vanskeligheter hadde mora kanskje aldri søkt og møtt Jesus. Det er noe merkelig greie her.
Av og til så skjer det ting i våre liv av en sånn dimensjon og av en sånn art at vi står der og blir ganske rådville og hjelpeløse. Og den da som har lært Guds ord og Guds bønnestier å kjenne, han går opp da denne bønnestien, og han går med sin nød til Jesus. Du er ikke glad jeg er fordi at det er noen som har lært med disse bønnens stier, disse veier til Guds hjerte, til Jesu hjerte. Ikke minst når stor og vanskelig nød inntreffer i livet. Det er merkelig hva Gud kan tillate å skje i menneskets liv for om mulig å få kontakt med mennesket. Ja. Vi kan bare nevne i en parentes her Paulus. Han hadde noen plage som hele veien drev han til Jesus. Ja. Gjorde han Jesus avhengig, så det bare holder. Ja. Noe som stadig skulle påminne han om at Paulus, det er Guds nåde som teller, det er det som er det viktige. Og så drev disse utfordringene som han hadde, Paulus stadig til Jesus. Jeg møter en del mennesker rundt omkring i Norge, og et tilfelle tenker jeg på en som ble skikkelig kveistret og handicappet i en bil- eller motorsykkelulykke, eller hva det nå var for noe. Sitter i rullestol, men midt oppi alt bevarte tro på Jesus og tro på Gud. Og så vil vedkommende stadig på møte på bedehuset. Og jeg har vært mange ganger på det bedehuset, jeg ser enda for meg personen. Men han er jo aldri alene. Han må jo alltid ha med seg minst en medhjelper. Og jeg har tenkt mange ganger når jeg står på talerstolen i den forsamlingen, Gud, måtte denne personen få det sånn som han har det, bli så handicappet som han ble, for at mennesket, som ellers ikke ville ha søkt gjerne Guds rik og søkt forkynnelse av Guds ord, blir pokker nødt til å sitte under x antall bibeltimer og andakter i løpet av et år. Og på den måten så kan de sitte der og høre seg frelst. Og veier, o Herre, du tusentall har. Jeg bare nevner dette her som en parentes. At vanskelige ting i et menneskes liv kan være med og drive dem til Jesus. Og noen går selv. Og noen trenger stedfortredere. Noen som tror for deg, og noen som ber for deg. Og det er det vi møter her i denne beretningen her. Og jeg synes det er en utrolig flott connection akkurat i denne her saken her. Og hele denne beretningen her, det er egentlig en oppmuntring til oss som ber. Og til oss som ber for barn, ja, barnebarn, svigerbarn, og hva det nå måtte være, oldebarn. Ja, for alle forbedere er dette her en oppmuntring, at vi skal med frimodighet få lov, vi som har tru, og vi som har funnet ut av bønnens sti og bønnens veier, vi skal få lov med frimodighet å være forbedere. Hindringer kan minske troen eller øke troen. Hindringer, vanskeligheter kan minske troen eller øke troen. Og denne kvinnen her, hun er også et sterkt vitnesbyrd om at selv om det butter litt imot i hennes første møte med Jesus,
så virker det nesten som det trigger henne. Og hun går på. Det neste jeg synes det også denne kvinnen har å lære meg og lære oss alle, det er ordbruken når hun ber. Og antall ord når hun ber. Det er veldig flott å høre når mennesket ber, og det er veldig flott å høre mennesket be inderlig og lenge. Men jeg har tenkt av og til når jeg er i lag med mennesker som ber inderlig og lenge, at nå har jeg en følelse av at jeg er med deg på lønnkammeret ditt. Ja. For det er litt forskjell på dette her å be i lønnkammeret og å be i et fellesskap sammen med flere. Og igjen, det jeg synes denne her kvinnen lærer meg veldig mye om, det er å være kort og presis. Det er faktisk et av de korteste bønnene du leser om i Bibelen. Den er kjempekort. Den består av tre ord. Ja, hva var de tre ordene? Herre, hjelp meg. Forstod Jesus det? Han så jo mor, og han så jo kvinne her, men han så jo ikke denne her. Denne her jenta. Denne datteren som var sterkt plaget. Ja, så han ikke henne? Ja, jeg tror han så henne. Han hadde alt under kontroll. Men det var ikke viktig. Det var ikke viktig for Jesus hvor mange ord denne kvinnen brukte. Det var nok å høre dette ropet ifra ei mors hjerte. Herre, hjelp meg. Jeg synes det er en utrolig sterk gjengivelse av situasjonen her i Matteus 15. Jeg synes også det er så utrolig bra det som Trygve Bjerkreim gjengir en av sine sterke bønnesanger på 573 i sangboken. Du som ber for ditt barn, dine kjære er i forbønn fra år og til år, om du tålmodets lekse må lære, himmelens bønnesvar en gang du får. Jeg kjenner på det i denne tiden at vi må oppmuntre hverandre til å tråkke opp igjen bønnens og forbønnens stier. For jeg tror det ligger hemmeligheter her som vi gjerne har over tid latt ligge øde og gro igjen. Herre, hjelp meg. Det gir meg også frimodighet til å be for mennesker og for situasjoner som ikke er i min nærhet. For bønnens stier og bønnens veier er på en måte trådløse. Ja. Og du har flere beretninger som er av samme karakter, at den bønneropet gjaldt for ikke var til stede. Og hvor langt vekk, det vet vi ikke alltid, men i hvert fall ikke til stede der Jesus var. Ja. Du kan lese for eksempel i Matteus 8 om høvedsmannens tjener. Og du kan lese i Johannes 4 om en kongelig tjenestemanns sin sønn. Og begge disse beretningene har veldig mange likestrekk med det vi leser her i Matteus 15. Det neste jeg har lyst til å si i relasjon til denne beretningen, det er noe av dere med mødre som ber.
Ingen ber som mødre. Og nå må ikke dere menn bli fornærmet. Men jeg våger den påstanden. Ingen ber som mødre. Ingen har hatt en så kontakt med sitt barn som ei mor. Ifra unnfangelse til kanskje en smertefull fødsel. Og ingen, i hvert fall før i tida, og kanskje nå òg, har en sånn innflytelse på oppdragelse som ei mor. Og det skal ikke si det samme som at ikke vi fedre skal tenke at vi har en viktig oppgave som fedre. Ja, bevares, det er ikke det jeg sier. Men jeg våger den påstand at ingen kan ha en slik intim og nær connection til sine barn som ei mor. Ja. Mødre i bønn, har du hørt om det? Det er en flott bevegelse. Og dere mødre, bestemødre, oldemødre, dere har en fantastisk tjeneste som forbedere. Ber for de som er nær dere, men òg de som er på avstand, kan dere med frimodighet bære fram for nådens trone. Og be så enkelt som denne mora her ba, Herre, hjelp meg. Herre, frels. Herre, grip inn. Ja. Jeg skal berøre dette her litt videre i morgen. Og kanskje det blir litt mer intenst da. Men jeg har lyst til å oppmuntre deg til å prøve deg igjen på denne stien. Bønnestien, der du som mor skal få lov å gå inn for nådens trone og bære dine nære fremfor Jesus i dine bønner. Og jeg tenker at denne mora her vitner også om at hennes voksende tro på Jesus overvant jo til slutt alle hindringer. Hun bare går videre og hun går videre. Så satser hun alle kort på at Jesus kan hjelpe, Jesus kan gripe inn. Jeg syns denne beretningen er en utrolig oppmuntring. Som forteller meg, og som skulle fortelle deg, at Jesus kan og han vil gripe inn når vi søker han og legger våre framfor han i bønn og ber Herre hjelp. Helt til slutt har jeg bare lyst til å ta med en liten beretning. Jeg har alltid vært fascinert over Kari Vinje sine bøker. Fra Billefjord i Finnmark, ut forbi Lakselv, av alle plasser, og skrevet masse fantastisk flotte bøker. 'Gud og jeg er venner', 'Camillas venn'. Men den jeg har litt fokus på her nå i avslutningen, det er 'Adrians hemmelighet'. Og hva var Adrians hemmelighet? Når jeg leser boka, så tenker jeg at han hadde akkurat samme sveisen som jeg har. Ikke et hår på hodet. Han hadde en blank isse, står det i boka. Han var sikkert mye yngre enn ungene oppfatter han. Men denne Adrian, han gikk der i bygda, eller i byen, og han gikk ut iblant ungene der. Og kanskje han tok hånda si og strøk ungene i miljøet der på hodet og sa 'Gud velsigne deg', ikke vet jeg. Ja. Men så la ungene merke til det at denne Adrian, han hadde en fast rutine. Om det var hver dag, men i hvert fall så ofte at de skjønte det at Adrian hadde en hemmelighet. For han gikk en bestemt vei, en bestemt sti, veldig ofte. Og en dag så fant noen av disse her ungene ut at vi skal ta og luske på han.
Og så følte de med Adrian litt på avstand. Så ser de plutselig at Adrian han går bak en stor stein, står det i fortellingen. Og da tenkte de, nei, nå tør ikke vi å gå lenger. Så de sto på avstand, men ikke så langt på avstand at de ikke hørte hva som skjedde bak den steinen. Og plutselig så hører de, ja, hva hørte de? Navnene sine. Hva var Adrians hemmelighet? Han hadde et hjerte for forbønn for de han så, møtte på i sitt nærmiljø. Og så hadde han en bønnens sti, og den fikk ikke sjanse til å gro igjen. Og hemmeligheten var, han var en forbeder. En forbeder for ungene i bygda eller i byen der han bodde. Og når ungene oppdaget Adrians hemmelighet, ja, da står det ikke så mye hva de tenkte om det da, men jeg tenkte, du, for en rikdom. Ha? For en rikdom, og for en velsignelse. Å ha forbedere. Noen som stedfortredende går inn for nådens trone og ber. Det er en rikdom. Amen.